Knut-Arild Hareide, hva slags reaksjoner har du fått etter landsstyretalen din? Jeg har fått mange positive tilbakemeldinger fra partiet, men jeg har også fått noen som er uenige i det jeg har sa i landsstyretalen på fredag. Dersom landsmøtet den 2. november ikke følger det rådet du har kommet med, hva gjør du da som partileder? Naturlig nok så ønsker ikke jeg å spekulere i at partiet ikke følger mitt råd. Men jeg vil si at samme hva så kommer jeg til å stå på for KrF. Men det er et viktig valg. Jeg mener at det alternativet jeg peker på, det er et reelt sentrumsalternativ. Senterpartiet og KrF er kanskje de to partiene som har det tetteste verdifellesskapet i norsk politikk. Vi er opptatt av distriktspolitikk, landbruk, men også viktige verdispørsmål som eggdonasjon. Når vi har kjempet mot tvillingabort, så var det ett parti som støttet oss, og det var Senterpartiet. Så jeg tror mange i KrF forstår at når vi skal søke samarbeid, så er det ikke unaturlig å tenke Senterpartiet. Og skal vi da få til et troverdig alternativ, så trenger vi Arbeiderpartiet med oss. Du skal ut og møte grasrota nå i tiden fram mot landsmøtet. Hva vil være budskapet ditt? Ja, det kommer til å være at jeg tror vi får mest igjen for vår politikk. Og jeg tror også at vi kan være med en regjering der vi peker en retning som vi fullt og helt kan stå innenfor i samarbeid med nettopp Senterpartiet og Arbeiderpartiet. Var det vanskelig å si til statsministeren at du ikke lenger vil støtte en regjering som hun leder? Jeg har stor respekt for Erna Solberg, og den respekten ble ikke mindre etter at jeg ringte og fortalte henne om dette. Men jeg synes jo også det var flott at hun i pressekonferanse sa at jeg var en redelig og skikkelig fyr, som hadde nettopp hatt en god dialog også med henne. Men du erkjenner at du ikke får gjort opp statsbudsjettet uten støtte fra SV. Statsministeren sier at dere vil styre på SVs nåde. Hvordan er det for Kristelig Folkeparti folk rundt omkring i landet? Ja, vi har jo suttet blant annet i Bondevik-regjeringa. Der mange sa vi styrte på Fremskrittspartiets nåde. Men for oss er det nok viktig å ha en regjering som er først og fremst knyttet opp mot sentrum. Og det mener jeg det alternativet jeg peker på er det beste i så måte. Så skal nå ikke jeg bestemme dette. Jeg skal møte KrF-ere landet rundt. De skal få lov til å stille meg spørsmål, si hva de mener, om de er både enige og uenige, og så skal partiet ta et valg. Partiet er jo splittet fra gulv til tak, for å si det sånn. Hva vil være ditt budskap til den siden som måtte gå tapende ut av oppgjøret den 2. november? Det er at samme hvor vi lander nå, så er ikke det viktigste med KrF hvem vi samarbeider med, men hva vi står for. Vi trenger et parti som løfter menneskeverdet i alle livets faser. Et verdiparti som nettopp løfter fram våre kristne røtter og kristendommens plass i vårt samfunn. Og uten KrF så er det virkelig ingen som kjemper det på den måten KrF har gjort gjennom en årrekke.